Hei, mitt navn Jonathan Knowles, og i denne videoen skal jeg snakke litt om induksjonsproblemet. Induksjonsproblemet ble først klart formulert av den skotske opplysningsfilosofen David Hume, som levde fra 1711 til 1776. Problemet dreier seg om hvorvidt man kan slutte fra observasjoner om ting som har skjedd i fortiden, til antakelse om hva som vil skje i fremtiden, eventuelt også til hvordan uobserverte ting generelt er, eller til påstander om hvordan ting opptrer generelt. Et ofte brukt eksempel handler om ravner. Alle de ravnene vi hittil har sett har vært svarte, og vi har sett mange ravner under mange ulike omstendigheter og i mange ulike verdensdeler. Ut fra dette er det en naturlig forventning at den neste ravn vi ser også vil være svart. Og det virker også rimelig å anta at alle ravner er svarte, ikke bare de vi har observert. Dette er enkle eksempler på induksjon, eller induktiv slutning. Men den samme type slutning ligger også til grunn for mye naturvitenskap, slik som fysikkens lover, som skal gjelde for hele universet fra Big Bang og fremover. Vi bruker også induksjon når vi spiser brød, og antar at det vil ernære og ikke forgifte oss. Induksjon er altså helt sentralt, både i dagliglivet og i vitenskap. Men hva er det som begrunner en induktiv slutning? Med hvilken rett kan vi påstå at neste ravn blir svart, eller at alle ravnene er svarte, gitt at alle så langt har vært det? David Hume argumenterte, nokså oppsiktsvekkende, at slike slutninger ikke kan begrunnes i det hele tatt. For det første påpekte han at induksjon ikke er logisk gyldig, eller deduktiv logisk gyldig, som det også kalles. For å forstå dette kan vi sette opp vår induktive slutning som et resonnement med premisser og en konklusjon. Ravn 1 er svart, ravn 2 er svart, ravn 3 er svart, og så er ravnene observert i fortiden, og vi har sett mange slike ravner, alle har vært svarte. Konklusjon, neste ravn blir svart, eller at alle ravnene er svarte. Dette virker som sagt aldeles rimelig. Men det er likevel ikke deduktiv logisk gyldig slik følgende resonnement er. Alle kvinner er dødelige. Xanthippe er en kvinne. Konklusjon. Xanthippe er dødelig. Så hva er forskjellen? I det andre, hvis du aksepterer premissene, må konklusjonen aksepteres å være sann. Det kan umulig være noe annet. I kraft av den logiske formen setningene fremviser, ligger konklusjonen implisitt i premissene. Så gitt premissene er den sikker. I det første resonnementet er det ikke slik. Selv om alle observerte ravner har vært svarte, kan du fint tenke deg at den neste blir hvit eller rosa eller hva som helst. Det er ingen inkonsistens i å tenke dette, uansett hvor urimelig det måtte virke. Hume brukte et annet eksempel for å illustrere samme poeng da han sa «That the sun will not rise tomorrow is no less intelligible a proposition and implies no more contradiction than the affirmation that it will rise. We should in vain, therefore, attempt to demonstrate its falsehood.» Kan vi bøte på dette problemet? Kan vi legge et utsagn til vårt første resonnement som gjør at vi kan slutte fra premissene til konklusjonen? På en logisk gyldig måte. Hume mener at vi stilltiende forutsetter et slikt premiss når vi resonnerer induktivt. Et premiss som han kalte prinsippet om naturens uniformitet, eller uniformitetsprinsippet. Dette sier rett og slett at ting vi ikke har observert, ligner på de vi har observert. Eller, litt forenklet, at fremtiden ligner på fortiden. Legger vi til grunn dette uniformitetsprinsippet i tillegg til våre observasjoner om ravner, virker den første slutningen mye stødigere. Vi har alle våre observasjoner om svarte ravner, og så har vi uniformitetsprinsippet, at fremtiden ligner på fortiden, og fra disse premissene så følger logisk konklusjonen at neste ravn blir svart. Har vi altså løst induksjonsproblemet? Svaret er dessverre nei. Det er ikke nok at vi kan stille opp et resonnement der premissene fører på en logisk gyldig måte til vår ønskede konklusjon. Vi må også ha grunn til å tro at premissene er sanne.
Vi vet at alle ravnene vi har sett har vært svarte. Men har vi grunn til å tro på uniformitetsprinsippet? Her må vi si litt om Hunes syn på kunnskap. For han finnes det to hovedkilder til kunnskap. En som baserer seg på relasjoner mellom ideer og gir opphav til begrepskunnskap, og en som baserer seg på empirisk erfaring og gir faktakunnskap. Begrepskunnskap er sikker fordi den bare reflekterer indre forhold mellom våre ideer eller begrep. Den kan eksemplifiseres av utsagnet «Ungkaret er menn». Dette er sikkert, umulig å benekte, men bare fordi begrepet «mann» ligger implisitt i begrepet «ungkar». Er uniformitetsprinsippet begrepskunnskap? Er det utenkelig at fremtiden ikke skulle ligne på fortiden? Nei, sier Hume. Som vi allerede har sett, er det ingen inkonsistens i å tenke at den neste ram blir hvit, eller at solen ikke står opp i morgen. Da må uniformitetsprinsippet være faktakunnskap og basert på empirisk erfaring. Men kan det begrunnes som en slik kunnskap? Prinsippet sier at naturen helt generelt har en uniform karakter, at fremtiden alltid ligner på fortiden. Men så har vi selvfølgelig bare observert sistnevnte uniformitet før i tid. For å slutte oss til det generelle prinsippet må vi altså forutsette at naturen vil fortsette som det hittil har gjort. Det vil si, for begrunnelse av prinsippet forutsetter nettopp selve prinsippet. Hume sier det slik. All our experimental conclusions proceed upon the supposition that the future will be conformable to the past. To endeavor, therefore, the proof of this last supposition, my arguments regarding existence must be evidently going in a circle, and taking that for granted, which is the very point in question. Med andre ord, for at uniformitetsprinsippet selv skal kunne begrunnes gjennom erfaring, må dets riktighet forutsettes. Dette gjør en begrunnelse av induksjon via faktakunnskap sekulær, og ifølge Hume verdiløs. Nå vil noen kanskje protestere på dette punktet. Alle vet jo at uansett hvor mange svarte ravner man har observert, kan man ikke være helt sikker på at den neste blir svart. Naturen er ikke fullstendig uniform. Mange trodde at alle svaner var hvite før, men de tok feil. Da Australia ble oppdaget, ble svarte svaner funnet. Men selv om en induktiv slutning ikke kan være helt sikker, kan den vel sannsynliggjøre dens konklusjon. Men dette gir ikke et svar på problemet slik Hume har formulert det. Hvorfor mener vi at det er sannsynlig at neste ram blir svart, bare fordi vi har sett mange svarte hittil? Hume vil si at det må være fordi vi har observert at det stort sett, om ikke alltid, har vært slik før at naturen har fortsatt som den hittil har gjort. Men så igjen er spørsmålet hvorfor vi mener dette observerte mønstret skal fortsette. Hvorfor dette uniformitetsprinsippet skal gjelde. Og det ser ut til at vi må forutsette prinsippet for å ha grunn til å tro på det. Hvordan har filosofer reagert på induksjonsproblemet? Svaret er på mange ulike måter. Hume selv konkluderte ikke at vi bør være skeptisk til induktive slutninger, men at de er på en måte hinsides begrunnelse, og er heller en del av den måten vi naturlig er nødt til å tenke på. Kants respons var å si at Hume overså en viktig kategori av kunnskap som uniformitetsprinsippet kan eksemplifisere, såkalt syntetisk a priori kunnskap, som er sikker, men ikke bare begrepskunnskap. Nærmere vår egen tid mente Karl Popper at Hume hadde rett i sin kritikk av induksjon, men ikke i at vi er nødt til å bruke det, da vitenskap ikke bruker induksjon ved begrunnelse av hypoteser. Andre igjen har forkastet Humes krav at en begrunnelse av induksjon må gå via uniformitetsprinsippet. Og innenfor mer matematiske tilnærminger til vitenskapelige metoder, har Humes tanker om induksjon vesentlig å forstå statistikkens betydning ved testing av hypoteser. Induksjonsproblemet er med andre ord høyst levende den dag i dag. Takk for oppmerksomheten.